Noen bilder trenger en bestemt oppløsning, og det skal jeg vise deg nå inne i bilderappen for Windows. Så skriv bilder, gå inn i bilderappen, finn det bildet du ønsker å gjøre noe med, og så går du opp til høyre, og så trykker du på disse tre prikkene. Og her oppe har vi en del funksjoner, lysbildefremvisning, lagre, kopiere, og så videre. Her har vi mange forskjellige, men den vi skal titte på, den heter for endre størrelse. Og her er det flere forslag som er automatiske, men jeg vil gå ned på den siste her, angi egendefinerte mål. Det er nemlig sånn at det finnes tjenester som for eksempel krever at bildet kan ikke være bredere enn 400 piksler. Og piksler, det er prikkene bortover og prikkene nedover et bilde. Så da går jeg inn, og så er originalbildet på 3840 prikker bortover og 2160 prikker nedover, som da er oppløsningen på bildet. Skal også si at det lønner seg alltid å ha så høy oppløsning som mulig på bildene, men altså i gitte tilfeller så må man gå ned. Og nå skriver jeg inn her, så skriver jeg inn 400 i stedet. 400. Og legg merke til at tallet til høyre på høyde, det forandrer seg automatisk, slik at ikke man tuller med lengde og breddeaksen, enten at jeg blir veldig tynn eller veldig tjukk. Hvis du vil leke med det, så kan du ta vekk den her behold størrelseforhold, og så kan jeg skrive inn et annet tall her. Men veldig sjelden ønsker man å gjøre det, fordi at da forandrer man oppløsningen på bildet. Og så trykker jeg her, lager en kopi med endret størrelse. Så trykker jeg der, og da velger man hvor man skal lagre dette bildet, i dette tilfellet under bilder, og så kaller jeg en 400p for 400 piksler til slutt, og så trykker jeg på lagre. Og da har jeg gjort om oppløsningen på bildet.